100% Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 44, mandag, 8:49-8:56. Misjonsvirksomhet er påkrevet ut fra kirkens katolisitet. Misjonsbefalingen. Gud har sendt kirken til alle folkeslag som alles frelsessakramentet. Fordi kirken altså i selve sitt vesen er katolsk, det vil si bestemt for alle, og fordi den adlyder sin grunnleggers befaling, streber den efter å forkynne evangeliet for alle. Dra derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler ved å døpe dem til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn, og ved å lære dem å overholde alt det jeg har befalt dere. Og selv er jeg med dere alle dager frem til verdens ende. Matteus 28:19-20. Misjonens utspring og mål. Herrens misjonsbefaling springer til syvende og sist ut av den hellige treenighets evige kjærlighet. Kirken, som gudsfolket på pilgrimsferd, er ifølge sitt vesen misjonerende, da den selv kan føre sin opprinnelse tilbake til Sønnens og Helligåndens sendelse i overensstemmelse med Gud Faders plan. Og endemålet for misjonen er intet mindre enn å gi menneskene del i det samfunn som finnes mellom Faderen og Sønnen i deres kjærlighetsånd. Foranledningen til misjon. Det er ut fra Guds kjærlighet til alle mennesker kirken til alle tider har forstått kravet om å drive misjon og hentet kraften til å drive den med iver. Det er Kristi kjærlighet som driver oss. 2 Kor 5:14. For Gud vil at alle mennesker skal bli frelst og nå frem til sannhetserkjennelse. 1 Tim 2:4. Gud vil at alle skal bli frelst ved å erkjenne sannheten. Frelsen finnes i sannheten. De som adlyder innskytelsene fra sannhetens ånd, er allerede underveis til frelse, men kirken som har fått seg denne sannheten betrodd, må gå deres lengsel i møte og skjenke dem sannheten. Det er fordi kirken tror på planen om alle menneskers frelse, at den må være misjonerende. Misjonens veier. Den hellige ånd er hovedpersonen i hele kirkens sendelse. Det er han som fører kirken ut på misjonens veier. I denne sendelse fortsetter kirken Kristi egen sendelse. Han der var sendt for å bringe fattige det glade budskap, og kirken utfolder den ytterligere gjennom hele historien. Derfor må den under Kristi ledelse gå den samme vei som Kristus gikk, nemlig fattigdommens, tjenestens, lydighetens og selvoppoffrelsens vei inntil døden, hvorav han i sin oppstandelse gikk frem som seierherre. Slik ble martyrblodet kirkens såkorn. Men i løpet av sin pilgrimsferd har kirken gjort seg den erfaring at avstanden er stor mellom det budskap den forkynner og den menneskelige skrøpelighet hos dem evangeliet er betrodd til. Det er bare ved å gå på botens og fornyelsens vei og vandrende på korsets snevre vei at Guds folk kan utvide Kristi rike. I likhet med Kristus, som fullførte forløsningsverket i fattigdom og under forfølgelse, er kirken kalt til å gå frem av den samme vei for å meddele menneskene frelsens frukter. I kraft av selve sin sendelse vandrer kirken sammen med hele menneskeheten og deler verdens jordiske kår. Den virker som en surdeig. Den er som sjelen
i det menneskelige samfunn som skal fornyes i Kristus og forvandles til Guds familie. Misjonsvirksomhet krever altså tålmodighet. Den begynner ved å forkynne evangeliet til folk og grupper som ennå ikke tror på Kristus. Den fortsetter ved å grunnlegge kristne menigheter som skal være tegn på Guds tilstedeværelse i verden, og ved å opprette lokalkirker. Den går inn i en inkulturasjonsprosess, slik at evangeliet kan inkarneres i folkets kultur. Den vil heller ikke unngå å oppleve tilbakeslag. Hva de enkelte mennesker, samfunn og folkeslag angår, så berører og gjennomtrenger den dem trinnvis og opptar dem således litt etter litt i den katolske fylde. Kirkens misjon krever i seg selv bestrebelse i retning av kristen enhet. For splittelsen mellom de kristne hindrer kirken i å virkeliggjøre sin egen fulle katolisitet i de av Guds barn som nok er blitt knyttet til den ved dåpen, men som ikke desto mindre er adskilt fra dens fullstendige fellesskap. Og enda alvorligere er det at det da også blir vanskeligere for kirken å uttrykke sin fulle katolisitet under alle dens aspekter i det konkrete liv. Misjonsvirksomhet forutsetter en respektfull dialog med dem som ennå ikke kan godta evangeliet. De troende kan selv høste lærdom av en slik dialog ved at de lærer bedre å kjenne hva der alltid har eksistert av nåde og sannhet hos hedningene på grunn av en slags skjult tilstedeværelse av Gud. Når de forkynner det glade budskap til dem som ikke kjenner det, er det for å befeste, utfylle og løfte opp det sanne og gode som Gud har sådd i mennesker og folkeslag, og for å rense dem for feiltagelser og det onde, til Guds forherligelse, til Satans beskjemmelse og til menneskenes salighet.